Alright gutta, jeg er ute og filmer en liten video nå, prøver å filme en wheelie practice. Så nå er jeg ute på spotten, deilig deilig, satser på at lyden funker. Så blir det kanskje en ny motorvlog med EX1, let's go! Få på stemmbremsen snart også, da blir det! Jeg har enda ikke fått fiksa noen mic til motorvlogging, så lyden har jeg tatt opp rett inn på GoPro-kamera, så det er ganske dårlig lyden jeg er ute og kjører, men hvis du vil se wheelies og stunt og wheelie practice, så hopp til 240 i videoen. Ok, folkens, yo, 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 motorvlog med EX1, brap, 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 Sogndal Life. Jeg vet ikke om dere hører meg også, men vi skal ut og kjøre litt i dag, så får vi se hvor vi ender opp. Jeg må i hvert fall fylle litt først. Jeg har ikke mic nå, nå bruker jeg bare GoPro-en, så jeg håper dere hører meg. Jeg prøver det ganske høyt for at dere skal kunne høre meg over sykkelen, whatever. Hvis dere ikke hører meg, så suger det her, men ja. Lenge siden dere har sett EX-videoer, og ja, jeg trenger litt practice. Så jeg får komme meg bort på wheelie-spotten og kjøre litt der. Så som dere vet, så har jeg kjøpt meg en ny sykkel, Honda CBR600F91-modell. Jeg har laget to videoer på den allerede, det kommer flere videoer. Så nå har jeg to sykler og Opel. Og nå skal jeg hjem snart, det er 6. mai i dag. Jeg skal hjem 11. tenker jeg. Og da skal vi hente en ny sykkel, enda en ny sykkel. Det blir dritbra, jeg skal til Porsgrunn og hente en bike. Så jeg skal til Porsgrunn 12. eller 13. mai og hente en sykkel der. Så jeg er spent på hvordan det blir med tre sykler i bilen. Hvis dere lurer på hva slags sykkel det er, eller hvis dere vet, eller hvis dere har lyst til å gjette, dropp en kommentar ned for, gutta. Det blir nice. Så her har dere i hvert fall Sogndal. Jeg regner med det er skikkelig lyd, men vi må bare prøve, ass. Den GoPro'en er suger på å justere mikken etter vind og sånn, så vi får bare se. Jeg regner med dere hører meg nå, men det er nok verre når jeg kjører og det blåser og sånn, så nå er det ganske vindstille, så det funker først, men. Der er hengsten dere, deilig deilig, jeg må bare fikse en mic så det blir ordentlig motorvlog, og så får vi se. Hvis ikke dere hører meg nå, så er det sikkert filmet over med mic i ettertid, men jeg håper dere har hørt meg. Så nå skal vi få til noe wheelies, jeg vet dere har lengtet etter det, så let's go! Woo! Deilig, deilig. Ja, det er lenge siden wheelies, altså. Damn. Jeg får dekaler nå snart også, så jeg har liksom ikke lyst til å skrape bakskjermen enda. Det er litt surt da, å skrape skjermen før jeg får dekaler. For det er vanskelig å feste dekalene, men. With a high speed. Blir litt for gira for det her også. Få på stømbremsen snart også, for da blir det. Stemmer!
Ja da. Det god stemning. Her tryna forresten Vilde, vet du, hvis dere har sett TikToken til Vilde. Tryna med kåten her, jo. Den her så fin å kjøre på, for det ikke noe trafikk her. Det helt... avsidesliggende. Vekk fra alt. Null trafikk her. Jeg skal kjøre på bakhjulet, gjør det et sted hvor det ikke er kresjonanse på folk. Sogndal, ass. Det ikke som Kampenes. Det ikke som Kampenes, ass, men det nærmest vi kommer. Så nå det dekaler på vei. Tre dager siden de var sendt fra Finland. Så jeg regner med at de kommer snart. Det blir dritnice. Custom dekaler. Ingen som har like. Jeg har aldri sett noen med så fete dekaler, i hvert fall. Forkrings ligger hjemme. Jeg skal hjem nå snart. Det blir forkrings, stuntbrems fra Sudman Wheels. Kommer på her. Det blir nice, det blir hur nice som helst. Så det blir stuntbrems, forkrings og dekaler. Og da vel biken snart komplett. Kanskje få noen deksler fra CMT Carbon eller hva det for noe. Alright gutta, jeg er ute og filmer en liten video nå. Prøver å filme en wheelie practice. Så nå jeg ute på spotten, deilig deilig. Satser på at lyden funker. Så blir det kanskje en ny motorvlog med EX1. Let's go! Vi kan prøve en sittende til ninokker til sittende. Perfekt! Sittende til ninokker til sittende. Det tungt, ass. Det så slitsomt. Det gjør noe, ass. Det så sjukt lenge siden jeg har kjørt stunt practice. Det så tungt, og jeg har egentlig kjørt veldig lite EXC i det siste. Jeg har kjørt mye Honda, og mest turer, og vært mye med samboeren min. Så her har jeg i hvert fall sykkelen, som jeg viste dere i sted også, men det blir utrolig lite kjøring i forhold til det hva jeg forventet da. Jeg har tatt ett oljebytte siden jeg kjøpte den. Jeg har vel kjørt 20 timer med den siden jeg kjøpte den. Det jo ingenting, 20 timer på et halvt år ish. Hvis du skal kjøre på bakhjulet, finn deg et sånn avsidesliggende sted, sånn som her, hvor det ikke er noen i det hele tatt. Det er liksom tomt alle retninger. Det én vei du kan komme inn her, og det bort ved veien. Ellers så kommer du deg ikke hit noen sted, så vil si at du har oversikt over om det folk her, eller om det kommer biler. Det liksom ingen overraskelser. Det det som problemet med bakhjulkjøring, at du kan bli litt uoppmerksom, og andre ikke oppmerksomme på at du skal kjøre på bakhjulet. Og da smeller det plutselig, så finn et sted hvor du har kontroll, sånn som her. Full oversikt, vet hvor folk er, vet hvor biler er. Med andre ord, ingen biler, ingen folk. Og så kan du øve litt. Problemet at når du har en bråket sykkel, så må du ta hensyn til folk. Og ikke kjøre for mye, så nå har jeg kjørt nok, og da må vi gi oss. Så folk ikke blir sure på lyd.
selv om jeg langt unna folk og på en annen, på der da, på siden av en tunnel, så høres det sikkert helt bort til Sogndal. Så jeg tenker å runde av motorvloggen her. Jeg håper du likte den i hvert fall. Hvis du gjorde det, sett stor pris på en tommel opp. Betyr veldig mye, så gjerne del videoen. Jeg setter stor pris på alle nye. Vi snart på 44 000 følgere. Det utrolig kult, så fortsett å dele, like og se på videoene mine. Jeg har masse godt snadder på kanalen hvis du ikke allerede har sett det. Og så skal jeg prøve å få ordnet en ordentlig mic, så vi får til motorvlogging igjen. Så håper jeg dere har hørt meg godt i en videoen her i hvert fall. Og så snakkes vi i en annen video. Takk for at du så på, og ha det bra.